Nerver før start her, Martine. Hvordan var det å gå tredje etappe for Norge? Nei, det var nervepirrende. I hvert fall før. Og så når jeg først kom i gang, så måtte jeg bare glemme alle rundt meg og egentlig bare gå mitt eget løp. Og jeg merket jo at de tok litt innpå og sånne ting. Men måtte bare fortsette å tenke på meg selv. Så det var jo veldig gøy. Det var det. Det er imponerende at du klarer å holde roen i den posisjonen med den bitte lille ledelsen. For veldig mange får jo hetta og begynner å tenke bakover. Men du så utrolig rolig ut. Gikk bra teknisk. Takk for det. Det var det som var hovedoppgaven før start. Det var ikke noe sjokk at jeg kanskje skulle få en luke. Det er jo gode jenter jeg har foran meg der. Så jeg var litt forberedt på det. Så jeg måtte bare gå mitt eget løp, ja. Hvordan var det å kjenne at de pustet deg i nakken? Det var ikke så mange sekunder der. Nei, egentlig så tenkte jeg ikke så mye på det. Jeg prøvde bare å se fremover. Uansett så er de slitne, og det er tungt for de å ha noen meter også. Nå skal du gå for blomster. Tusen takk, Martine. Jo, takk for det.